Møtet er satt. Jeg begynner litt mens jeg går av. Jeg vil si tusen takk til Strindens Promenadeorkester, og hjertelig velkommen til festmøtet Samie Olmike Bjeje. Først av alt må jeg bare si Lekko Bjejene, gratulerer så mye med dagen. Trondheim da er fødestaden til den samiske nasjonaldagen som blir feiret på tvers av landegrensene i Norden. I tillegg til dette så er Trondheim den største byen i det sør-samiske området. Det er med andre ord på høy tid at studentersamfunnet begynner å feire denne dagen, og det er stor stas å kunne invitere dere til Storsalen for festmøte i dag, som vi arrangerer i samarbeid med Samien studenter Trondsene. Vi er nå klare for en skikkelig festaften, der vi mellom andre får festtaler, helsinger og en lang rekke kunstneriske innslag. Jeg gleder meg veldig mye til det. Jeg vil også nevne at møtet i dag da blir tolket, som dere ser bak meg her. Vi setter veldig pris på at tolkestudentene til NTNU har muligheten til å bli med oss her i dag.
Mitt navn Karin Mjør, og jeg kveldens møteleder. Og mitt navn Venner Volla. Mitt navn Venner Volla, og jeg kveldens referent. Styret har følgende forslag til dagsorden. Punkt 1. Møte satt. Punkt 2. Stars and Stripes ved Strindens promenadeorkester. Punkt 3. Styreprotokoll. Punkt 4. Åpen talerstol. Punkt 5. Festtale ved Samien student Trondsne. Punkt 6. Allsang av Sami Soga Lavla. Punkt 7. Hilsen fra ordfører Rita Otvik. Punkt 8. Visning av kortfilmen Riba ditt. Punkt 9. Pause. Punkt 10. Kunstnerisk innslag ved Knauskoret. Punkt 11. Hilsen fra Sametingets president Aili Keskitalo. Unnskyld. Punkt 12. Kunstnerisk innslag ved Thomas Gerlok. Punkt 13. Nu klinger med Strindens promenadeorkester. Punkt 14. Valg til rådet. Punkt 15. Eventuelt. Punkt 16. Kritikk av møte. Og punkt 17. Møte hevet. Finnes det noen innvendinger mot dagsordenen slik den foreligger nå? Så synes ikke. Videre har styret satt dato for ledvalget. Dette skal skje onsdag 24. februar her i Storsalen. Så det blir spennende. Takk. Ja, jeg vil informere om dere har alle framfor dere der dere sitter, sånne små lapper. Der kan dere altså bestille fra barene hos oss. Det litt begrenset hva jeg får lov til i disse tider, men noe det i hvert fall. Og i dag, så det tross alt et festmøte, så det også mulig å bestille seg kaffe og kaka. Ja. Før vi går videre, så vil jeg bare informere om at med en gang dere reiser dere for stolen, så da det munnbindpåbud. Det gjelder også hvis dere skal opp på talerstolen, da får dere selvfølgelig lov å ta det av når dere kommer opp på talerstolen. Det jo kjekt å høre hva folk sier, men bare vær klar over det. Vi går da videre til punkt 3, som åpen talerstol. Vi ber eventuelle talere om å respektere andre talere og tidsavgrensningen på 5 minutter. Det her noen ytringer? Ære Storsal, mitt navn Mikael. Og jeg Simen. Og vi kommer fra Velferdstinget. Først og fremst, gratulerer med dagen. Vi gleder oss til et heidundrende opplegg. Og for å kickstarte den gode stemningen, da, så har vi på oss en liten gave fra Velferdstinget. For at, som dere kanskje har fått med dere, så har Velferdstinget delt ut koronastøtte til studentforeninger i Trondheim, Gjøvik og Ålesund. Og så tenkte vi å lage litt show ut av det, ikke sant? For å vise at vi ikke bare er traurige studentpolitikere. Så Simen, du kan fortelle hva som skjer. Ja, det stemmer. For det var sånn at det kom inn 76 søknader til koronapotten, og av disse var det 64 som mottok støtte. Og Studentersamfunnet i Trondheim en av disse to. Så Mikael, du kan kanskje vise frem hva du har i posen. Så jeg såpass harrig at jeg skaffet en sånn... Så du kan si hva vi gir. Ja, så vi har med oss en liten sjekk som ikke kan brukes. Det blir overført på konto, altså, Karen. På 2.440.796 kroner som går til støtte til Studentersamfunnet i Trondheim. Så, vi håper, og vi var jo på samtmøte sist også, og fikk høre budsjettet, så vi håper at Dag, du ser på det her, så det kanskje ikke like røde tal da fortsatt. Så håper jeg til hjelp. Takk for oss, og så godt møte videre. Tusen, tusen takk til Velferdstinget. Det må være den hyggeligste måten en kan bruke åpen talerstol. Vi setter utrolig pris på støtten og alt arbeid dere gjør for å hjelpe oss gjennom disse vanskelige økonomiske tider. Så tusen, tusen takk igjen. Spesielt stas med sjekk. Det var bra dere sa at jeg ikke kan løse den ut. Det hadde vært litt fløyt å gå i kassen på bumpris med den hvis det ikke hadde funket.
Vi går nå videre til kveldens festtale. Der skal vi nå få med oss leier og nestleier for organisasjonen som vi samarbeider med i dag, nemlig Samien Student Trondsene. Ta godt imot Lise Eda Murberg og Mathias Eilert Olsen. Ærede storsal, Likko Beivin, Vorbe Beivin, Lakko Bjeinja, og gratulerer med dagen. Tusen takk til Studentersamfunnet for at vi får være her i dag og få feire nasjonaldagen vår. Vi ønsker å rette en spesiell takk til Nina Salvesen, som temaansvarlig på samfunnet, og Karen Mør, som leder, for alt arbeidet dere har gjort opp mot festmøtet. Dette har vært helt uvurderlig. Videre ønsker vi å takke alle som har bidratt til både fysiske og digitale arrangementer og møteplasser her i Trondheim i løpet av dagen. Det har blant annet vært en digital konsert med Maria Mortensson i regi av Trondheim Samien Dokje, kommunen, fylkeskommunen og Sametinget. I tillegg så har Nidarosdomen holdt en digital samisk gudstjeneste og holdt en åpen kirke. Disse tingene har gjort en ellers veldig annerledes 6. februar mye bedre. Foreningen vår, Samien Student Trondsene, ble startet opp 22. september 2016 i forbindelse med markeringen av Trondheim 2017. Og før selve organisasjonen ble opprettet, så fantes det en Facebook-gruppe da, som heter Samiske studenter i Trondheim, som nå da er i regi av studentforeninger. Og siden den tiden har studentforeninger da aktivt jobbet med å ha et sosialt samlingspunkt for samiske studenter og samer i Trondheim generelt, og synliggjøring av det samiske eventet nå og Trondheim for øvrig. Mitt navn er Lise Eda Murberg, og jeg er Orivie, eller leder av Samien Studenter Trondsene, som vi kommer til å forkorte til SST heretter. Jeg er oppvokst i Kongsberg, men har familie fra Skånland i Sør-Troms. Jeg studerer mitt fjerde år på en sivilingeniørgrad i teknisk fysikk, og kom til byen i 2016. Det første vi tenkte å snakke litt om er våre personlige opplevelser med 6. februar. Som sagt er jeg oppvokst i Kongsberg, og det er da ikke så langt fra Oslo, og oppleves ikke som en samisk by. Jeg prøvde å telle 17. mai hvor mange andre grupperinger med gakti, eller kofte, vår nasjonaldrakt, jeg så, og jeg tror jeg telte omtrent 4 eller 5 familier i en by med innbyggere på rundt 25 000. Som dere kanskje skjønner fra dette, så var det heller ikke noe stor feiring. Familien min pleide å holde små koselige feiringer, hvor vi satt flagget på bordet og spiste reinskav til middag. Da jeg skulle feire min første 6. februar, i Trondheim var det derfor en ekstremt stor forandring. For min første feiring her var nemlig 100-årsmarkeringen av det første samiske landsmøtet. Og det ble holdt i Metodistkirka i Trondheim i 1917 av pionerer som Else Laula Renberg og Daniel Mortensson. Trondheim 2017 var en hel uke med feiring. Det var flere store konserter. Det var kunst- og kulturarrangementer. Det var lavvo og samisk marked på Trondheim Torg. Nesten alle butikker og kaféer i byen hadde pyntet med det samiske flagget. Og ikke minst så var de gaktikledde samer fra hele Sápmi som farget bybildet.
Denne samiske uka var også mitt første møte med SST, og jeg ble medlem I organisasjonen senere samme år. Jeg heter Mathias Eilert Olsen. Jeg MOP I AVI, altså nestleder I SST, og kommer også fra Skanik I Orje-Tromsø, eller Sør-Tromsø. Men jeg bodde mine første 11 leveår I Tjatse-Solo, eller Vatse, som nordmennene der kaller det for. For øyeblikket så skriver jeg master I bioteknologi, noe som går uansett. Og så har jeg bodd I byen da siden 2014. Første gang jeg husker og I det hele tatt jeg feirer 6. februar, det var noe rundt 2005-2006-ish på Vatse VGS. Siden vi gikk I samisklassen, så fikk vi være med på feiringen der. Og egentlig siden da, så har egentlig familien min feiret 6. februar ganske konsistent da. Den tradisjonelle feiringen var jo da på Lavangseide Grendehus da I Skånland, og spise malagakko, eller blodkake, som det heter på norsk, sammen med poteter, og høre ordføreren tale og møte andre samer fra bygda der. Faktisk så foreldrene mine egentlig på en måte blitt bedre I å feire 6. februar enn de blitt å feire 17. mai I det siste. Så for å gi et litt innblikk I det, for to år siden så feiret de 17. mai med å fære til grense og handle, for det var mindre nordmenn der. Da jeg flyttet til Trondheim, så sluttet jeg jo nesten å feire 6. februar. Det meste av feiringen min var jo egentlig bare å lage malagakko til meg selv. Kanskje se på NRK Sápmi, hva som hadde skjedd hjemme. Og egentlig bare ellers fortsette med mitt. Og det var ikke det at det ikke var markering I byen da, men det var på en måte at det føltes ikke helt det samme som å feire det hjemme. Men etter Trondheim 2017... så endret det seg egentlig ganske drastisk for meg. Især da med opprettelsen av SST. Mitt første møte med SST var jo faktisk da, I 2018 på 6. februar da, på brunchen der. Og siden da så har vi egentlig vært med på det ganske konsistent, da, eller hvertfall prøvd. Og hvert år så har vi jo da hatt brunch, vi har hatt gudstjeneste I Nidarosdomen, vi har hatt festmiddag på Sverigesborg, og så har vi hatt festligheter på byen etter det. Og med det så har jeg igjen på en måte fått den følelsen av at 6. februar en ganske stor happening. Dagen I dag, den ble først feiret I 1993. Etter at den ble vedtatt på samekonferansen I 1992. Den ble lagt til 6. februar for å markere det første samiske landsmøtet, som jeg nevnte, så var det her I Tråante. Men landsmøtet ikke grunnen til at vi ønsker å feire nasjonaldagen vår. Landsmøtet datoen vi feirer. Grunnen til at vi feirer nasjonaldagen vår, at vi har så utrolig mye å feire. Ja, for hva det vi egentlig har å feire? Nei, vi feirer den utrolig gode maten vi har. Vi har opprettholdt bærekraftig fangst av fisk og reindrift, slik at de som kommer etter oss kan nyte av de samme godene. Ja, så har vi vært opptatt av å, når det kommer til dyr, å bruke alle delene av det. Og det også denne tanke da, om at vi en del av naturen, da. Ikke naturen bare en ressurs som kan utnyttes, men noe som må ivaretas for fremtidlige folk. Ja, vi har utrolig kule og unike språk. Det hele 9 språk som lever fortsatt. Og så har vi jo flere da, som har mistet språket, men som aktivt nå prøver å ta tilbake hjertespråket sitt. Ja. Vi har også ivaretatt en av Europas eldste musikkformer, joik, og det skal dere få høre mer etterpå. Vi har jo bedre flagg. Det har I hvert fall flere farger. Jeg kvitter ikke en farge, så. Vi har en ganske vakker nasjonaldrakt, med ganske lang tradisjon, mangfoldige mønster og tilhørighet. Og ja, vi har dritkult håndverk I form av doji, med intrikate tynntrådsbroderier. Vi har veving av belter og bånd. Utsmykninger av bein og sølv, garving av skinn, og helt til båtbygging.
Og så har vi egentlig, så vil jeg påstå vi har ganske særegen humor. Og i dag så feirer vi de som fortsetter å kjempe for våre rettigheter. Ja, og for de som har tatt vare på kulturen, og de som tar tilbake kulturen. Til syvende og sist så feirer vi oss selv. Vi er en nasjon, et folk, på tvers av fire nasjonalstater. Men det har ikke alltid vært en selvfølge at vi kan feire oss selv på denne måten. Det er at vi har et eget flagg, et sameting og en nasjonaldag. Vi har mye mer enn det som, vi har mye mer som skal feires. Det at det går folk ute i gatene, i byene våre og i bygdene våre, som identifiserer seg som samisk, det skal feires. For om du identifiserer deg som same og eksisterer i det hele tatt, så er du samisk nok. Og det at du i det hele tatt er samisk, det er nok å feire. På dagen i dag så skal vi være stolte over å være samisk. Vi skal være stolte for kulturen som binder oss, og det mangfoldet som skiller oss. Og det er ganske lett å være stolt over dagen i dag, når den feires av riksmedier, av kommunen, av skoler, av barnehager, av studentersamfunnet. Men vi må huske at vi skal alltid være stolt. For som vi har dratt frem allerede, så har vi så mye å være stolt av. Vi skal ikke bare være stolt når det er 6. februar, vi skal også være stolt når vi er på festivaler, når vi er på fester, når vi er på besøk, når vi er i vårt hverdagslige liv. Selv på dager hvor man føler seg alene om å være samisk, så skal man fortsatt være stolt. De som kom hit til Tranta i 1917 var stolte nok til å samle seg om samiske saker og gå imot storsamfunnet. Og vi må være stolte nok for at de som kommer etter oss skal ha de samme rettighetene som vi har. Ja. Siden vi kom til byen, så har det skjedd mye. Ikke nødvendigvis fordi vi kom, men fordi det er mange som jobber veldig hardt. Det har blitt etablert flere samiske organisasjoner i byen, blant annet Samisk Student i Trantesne, Samisk Arena Trante, Troanten Davien Samien Sibre. Og i 2019 samlet disse organisasjonene seg under en paraplyorganisasjon, Troanten Samien Dokje. Og de har jobbet da sammen opp mot kommunen og fylkeskommunen for å etablere samisk hus, for å lage en større 6. februar-feiring, og for å synliggjøre Trondheims samiske historie og kultur gjennom hele året. Og dette her arbeidet, det gir sakte men sikkert resultater. Senere i 2019 vedtok bystyret i Trondheim at de skulle styrke sørsamisk kultur og språk. De skulle gå inn i en samarbeidsavtale med Sametinget. De skulle styrke skoletilbudet for de med samisk opplæring. De skulle legge til rette for samisk hus. De skulle skilte mer på samisk. Og de skulle gi plass til samisk kunst sentralt i bybildet. Og dette her, det skjer. Plassen mellom Metodistkirka og Kjøpmannsgata her i Trondheim har fått navnet Elsa Laula Renbergenside, eller Elsa Laula Renbergs plass. Og samisk hus, det kommer. Og det kommer etter hvert på Øvre Bakklandet 52, noe vi gleder oss utrolig til. Dette arbeidet håper vi gjør at hele Trondheim føler seg stolte over å være en samisk by. Vi ønsker at bybildet skal være farget av de samiske fargene hvert år og hele tiden. Vi håper med det at alle her i salen koser seg videre med feiringen i kveld, både i salen og digitalt. Lakko sami almot beivin. Hvor med sami almot beivin? Lakko sami olmege beivin. Gratulerer med samenes nasjonaldag.
Jeg skulle bare... Mariborg med. Ja, nei, jeg trenger ikke å si det. Hallo. Der har vi lyd. Tusen, tusen takk for en fantastisk flott tale fra Lise og Mathias. Det vi utrolig glade for at vi får lov til å samarbeide med dere om dette møtet i dag. Videre skal vi nå gå til kveldens første allsang. Nå skal vi altså synge den samiske nasjonalsongen, Sami Soga Java. Jeg vil be alle om å reise seg, og så har vi fått med forsongere fra Trondheims kvinnelige studentersangforening. Takk for det, og takk til våre flotte forsongere. Det var veldig fint. Nå skal vi gå videre til kveldens første helsing. Denne ved ordfører for Trondheim kommune, Rita Ottervik. Hun hadde dessverre ikke mulighet til å være med oss fysisk her i dag, men vi har fått en digital helsing fra henne. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. 6. februar er en dato som har en helt spesiell klang her i Trondheim. I dag vaier det samiske flagget over Troante. Det er litt trist at vi ikke kan møtes i det, sammen med det samiske miljøet i Trondheim og markere dagen. Jeg skulle gjerne ha gratulert dere på en annen måte enn gjennom skjerm. Men verden er ikke som den pleier. Det er spesielle tider, og vi har alle måttet leve annerledes i et helt år nå.
Det gjør at 6. februar må feires på en annen måte enn det vi er vant til. Nå er vi heldigvis i gang med vaksinering, og forhåpentligvis vinner vi snart kampen mot korona. Vi krysser fingrene for at vi snart er tilbake til normalen. Trondheim er Tråante hver eneste dag. Vi ønsker å styrke Trondheim som Norges samiske hovedstad, og vi ønsker å fremheve det samiske uttrykket i byen vår. Vi vil synliggjøre samisk kultur, samisk tradisjoner, og det er viktig for oss å være samenes by. Vi er stolt over historien vår, og ikke minst over vår samiske historie. Derfor er det viktig at Elsa Laula Renberg snart får sin plass oppkalt mellom Metodistkirka og Kjøpmannsgata. Hennes og samenes historie ble lenge for tida. Elsa tok initiativ til det store samemøtet i Trondheim 6. februar 1917. Det gikk over 100 år før vi fikk preget hennes navn inn i bykartet. Nå var det på sin plass og på høy tid. Apropos bykartet, det jobbes også med å få Tråante inn på bynavnskiltene våre. Slik at folk som kommer til byen vår ser at vi også er en samisk by. Det har tatt litt tid fordi skrivemåten trenger en offentlig godkjenning. Men det nærmer seg. En annen ting vi har ventet på lenge er å få et eget samisk lokale. Det er viktig med gode arenaer og møteplasser. For å finne sammen, for å synliggjøre, for å finne tilhørighet, Samenes hus åpner snart på Bakklandet. I Øvre Bakklandet 52 får det samiske miljøet et bynært base og mulighet for å organisere aktiviteter, del kunnskap, samisk kultur og identitet kan formidles. For 2 dager siden vedtok bystyret i Trondheim å gjøre det samiske barnehagetilbudet permanent, med Fredrikstad friluftsbarnehage som knutepunkt. Samiske barn og unge i Trondheim skal ha mulighet til å lære og utvikle sitt eget språk, sin egen identitet, sin egen kultur og sine tradisjoner. Jeg håper og tror at Trondheims samiske befolkning opplever at Trondheim ønsker å være Tråante. Det er i alle fall viktig for meg som ordfører å synliggjøre og fremsnakke vår samiske by. Nok en gang gratulerer så mye med dagen. Lako beine! Tusen takk til Rita for flott helsing. Nå skal vi videre til å se kortfilmen Riba ditt. Men for å gi en liten introduksjon til hva det er vi egentlig skal se nå, så vil jeg invitere Lise Eda Murberg opp igjen, og Inga Maria Utsi til talerstolen for å gi oss en kort introduksjon. Hører dere meg? Må jeg stå så nærme? Hei, jeg heter Inga Maria, og jeg er da også med i SST, sameinstudent Trondheim. Og vi skal nå introdusere dere til en ganske spesiell film, vil jeg si. Jeg skal snakke på samisk, og Lise kommer til å presentere på norsk. Ja. Så begynner vi med det samiske. Ja. Ok. Hvor er ikke på åkøye? Mor navn er Inga Maria. Ja, da er mye galt ofte filmer, men når man er ribadikt. Ja, da føler man det all ærnoms. Er her alle min edrømme isat, milde de filmer, sånn er nefter inn, det er høy sommer. Ja, må du, da føler man det dere ærnoms kulturløs arbeider og bidra. Vi lager ikke ådelskjøyke, gode gangs. Ja, eller så for Sara, gilder de filmer, ofte den, det her regissøren. sånn skjaller den filmen bilder. At det ribber ditt. Våker i snæla. Det er litt opp inn på Gold Games. Det er på gås måne med herre, filmarkos. Ja, den filmen med deg var at våkte våre seg holde om. Jeg la på edre vas i den. Den arbeider opp. Nå måtte jeg le. Hva var det litt ellers så for? Jeg har litt alene for meg en evaskatt i den vi har råd. Ja, vårt kats vågi.
Så när raken tycker hur fina dagar att filma, gås till mig att dansa och med lite gäster och tjej hit tycker dagar att våga ge med det mot att arbeta brott eller då är ja, klar Lisa, jag kommer på ytterligare här. Riba ditt, som den kortfilmen vi nå skal se, eller å trekke i belte, en tradisjon fra den samiske bygda Gaudegeino. I denne filmen møter vi to eldre som har opplevd dette, og regissøren Elle Sofe gir denne gamle tradisjonen nytt liv, på en uventet måte med samiske ungdommer og dansere. Så nå gleder vi oss. Jeg er bedre så veldig lagt. Kos dere. Enjoy. Ja. Kose bedt. Høyå! Takk for flott film også. Nå tror jeg alle skjønner hva som skjer hvis noen begynner å dra hverandre i belte i kveld. Det en ny sjekkemetode som dette en ja, veldig kul tradisjon. Med dette så skal vi ta en pause. Jeg vil minne igjen om munnbindpåbud med en gang dere reiser dere. Og så det dessverre ikke lov til å mingle med andre. Men som sagt, baren fremdeles åpen, og det mulig å bestille der. Og så ses vi tilbake her om 10 minutter. Let's go.
lag, denne gangen ved Knauskoret. Jeg gleder meg til å høre. Ellers mørk tid, hvor jeg egentlig bare vil at noen skal si navnet mitt. Say my name. Knauskoret synger en fargerik sang, Spektrum. Ding, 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 ding
Tusen takk til Knauskoret. Med dette så skal vi nå videre til kveldens andre helsing. Det er ikke rart at flere vil sende helsinger til Storsalen på en dag som i dag. Nå er det altså ved Eili Keskitalo, som er president for Sametinget. Der er det også kommet inn en digital helsing. Sami. Mun jälä stora illoja, kun ni saavat tikkide puokkaide olo lihku saami armopäivin. Tämä on ihmisras maailmis, mas mitä on lällit, kos rohtu tauta lävva ja numai karjita minä älima. Te anke kaunit päivit ja pottumat, paitet tjuokadebon koi ära päivit. Ja otne läädakkar päivit. Min egemme päivi, saami alamo päivi. Päivi, millä mittida oktasas, peruskähtä, kos orrot. Onna tuolu lät äralagana, komassa millä harjana. Ta läpäsa tjuakkanit ja avvudit päivi oftas. Nuko millä tahkan oftsenuppilo tjuoli oftsilogi kolmarais. Mun vailahan täivätettiin kuin ja oainittiin kuin läpät tjiinjadan almopäivituoloita. Mun aikuisin puorastahtitin tolle kiitti puorrestit ja tsäälekit lihku päivin. Halitivtsin tuolluviesuin kulla luuti ja laulagi oftastin kuin. Muhto ta hila veijulas. Onne laagituvujit ollutuolut digitaalalatset. Ja nu servat maittai mii samedikipäälis tiin avvudet mai internetapokta. Lä burre, kun mi sahtit digitaala tjoltu siitä torvostit, ko ilä veijulas fysalatset teäivalit. Taal, empoko oudal, toudat man tarpaslas läät oftastalat äraikuin ja man tehalas läät tjalmustahtit erinomais päivi ja historialas tahpahusai. Ja erinomaisi mikkiä te saamelatseita, kiehä älä nuu mankas. Mie huksit, jäsemät lehkima kiedegi julki ja naanusmahtit pohtivas polvai saamelatsan, ko arvusannit ja avvudit saami ja saamelaspuolta. Samalakke ko trantestakke oftsnuplotjodi tjejanuplogis, kus täivade vuostar saami rikkatjohkimi. Tallelei Elsa laula Reenberg-bouden saamelatsjai pohti tjohkimi, kus fattarlekke puotsupohtumaasit, lahka, skuulaasit ja organisaatioon kajalakat. Asi ma hotne nailet aikipuotilat, mikkitä. Vaikkola kollan patjel tjuodijaki tan raisko dei asi kiedalle. Vuostas saami rikka tjuokkimis. Te muhtalata munje, at mi tarpasit ain ankirushat ja koodsihit, at asi ma kuski mitkide. Kaleget minkuin tjelkaluvot. Otna päivi kale, illu päivi. Ja vaikka vel ollu kuovluin lät saadan sluhtet, algo almo päivä tuolla, nuku mi toutatai. Te anke saavanti miehtä saami ja maittai digitaala areenai. Avudept ja navdasep päivi. Saavan puhkaita vaimula slihku saami almo päivi. Tusen takk for det også. Nå skal vi altså videre til nok et kunstnerisk innslag. Noe av det kjekkeste med festmøtet er jo at det er mye kunstnerisk innslag. Og nå skal vi altså få med oss Thomas Gerloch, som skal joike her for oss i dag. Ta han godt imot. Ja, bør jeg ikke det? Tusen takk for at jeg har fått lov til å komme og spille her i kveld. Mitt navn er Thomas Lyngman Gerloch, og jeg bor her i Trondheim, bor på Tilleren. Har
bakgrunn fra sørsamisk og lulesamisk område. Jeg har faktisk gått på maskin her på NTNU. Men i dag så lever jeg av samisk kultur og jobber med samisk språk. Så jeg har valgt den veien. Og derfor så skal jeg nå synge litt for dere og joik. Og jeg tenkte å starte med en egenkomponert låt som jeg laget når jeg var 14-15 år gammel. Og det er litt sånn feel-good-låt da. Vi er jo i en pandemi, og det har jo vært... vi har jo hørt det slagordet «Alt blir bra» veldig mange ganger. Den joiken er egentlig en måte å si det på uten ord, da. Men litt det samme budskapet. Ok, feel good. Hey, oh, low, and hey, oh, low, and hey, oh, low.
Tusen takk skal dere ha. Jeg skal følge opp med en a cappella-joik. Og det var veldig fine taler tidligere her I stad. Vi har mye å feire som samer og mye å være stolt over. Jeg vil få fram at det ikke noe selvfølgelig at vi kan stå her I dag og føle oss så velkommen sånn som vi gjør her nå. Det har vært ekstremt harde tider og egentlig det et under at folket vårt fortsatt eksisterer. Det faktisk en bragd. Så den joiken her, den uttrykker noen følelser som de følelsene som våkner meg når jeg tenker på den harde fortiden og det at vi fortsatt kjemper på da, og fortsatt her. Hallelujah.
Tack. Ja, det är vanskligt att finna ord. Det var otroligt, otroligt flott. Tusen, tusen tack Thomas och tack för att du ville vara med oss här idag. Detta var skickligt flott. Vi skal nå synge litt alle sammen igjen. Vi får se om det blir like flott. Det er ingen festmøte i Storsalen uten at vi synger Nu klinger. Nå skal vi da få med oss Strindens promenadeorkester som skal spille opp. I tillegg så har vi to forsångere som er Solveig Bjørnstad og Hanne Dahl Tveit. Så vil jeg at alle igjen skal reise seg.
Tusen takk til Strindens, våre forsøkere, og ikke minst alle dere for nydelig allsang her. Nå er vi altså ferdig med den tematiske delen av møtet, men det er fremdeles flere viktige saker igjen. Vi går nå nemlig videre til punkt 14, som er valg til rådet. Rådet er et av de tre styrende organene her på samfunnet, og nå skal det altså ved valg. Vi skal snart få se innstillingen for styret, men jeg vil bare først informere om at det er mulig å stille mot disse kandidaterne, og det er også mulig å stille spørsmål til de enkelte etterpå. Det er også mulig om en ikke er til stede i storsalen, men følger det digitalt. Da kan en altså gå inn i den Zoom-lenko som er lagt både på Facebook og i YouTube-streamen, og så blir en satt i et sånt venterom da, så får en slippe til etter hvert. Så hvis det er noen hjemme som ønsker enten å stille imot eller stille spørsmål, så vil jeg anbefale å gå inn i det rommet så snart som mulig. Men da vil jeg be Jakob Oseid fra styret om å komme opp og presentere vår innstilling. Ærede storsal, mitt navn er Jakob, og jeg er medlem. Jeg står her for å presentere styrets innstilling til rådet. Det er flere aspekter og vurderinger som er lagt til grunn for den innstillingen vi nå presenterer. Det er kun en av de tre vi nå innstiller som vi innstiller til gjenvalg. De to andre er nye i rådet. Styret har diskutert dette nøye gjennom flere runder, og vi er alle enige i at det er viktig at det er litt utskiftning i våre tre styrende organ. De to representantene som da innstilles som er nye har lang og bred erfaring fra samfunnet, og vi er overbevist om at de kommer til å gjøre en veldig god jobb. Vi innstiller følgende tre kandidater. Bernhard Kvål, han blir da innstilt til gjenvalg. Bernhard har med sin bakgrunn som leder i Finansstyret veldig god kjennskap til hvordan rådet og Finansstyret jobber sammen, noe som blir viktig når vi nå går inn i en komplisert og viktig nybyggprosess. Han sikrer at samfunnet er klar for alle de utfordringene som kommer, og at de organene kan samarbeide godt. Neste er Petter Gjøringsnes Jakobsen. Han har tidligere vært nestleder i styret, og sitter derfor også med god kjennskap til organisasjonen. Som nestleder viste Petter en unik interesse for samfunnets lover og tolkningen av disse, og han har også vært aktiv i ARK. Han har derfor opparbeidet seg mye kunnskap om samfunnet og organisasjonen, og vi mener han kommer til å være en god kandidat og gjøre en god jobb. Den siste er Ingeborg Hollekin Bringslid. Ingeborg har faktisk også vært tidligere nestleder i styret. Gjennom denne rollen har hun jobbet aktivt for å fremme samfunnet, og kjenner også da godt til samfunnet som organisasjon. I tillegg så har hun vært med i Snaustrinda, og hun har gjennom veldig mange år på samfunnet bevist at hun er en god kandidat til denne type rolle. Vi mener med to nye medlemmer og et sittende medlem at rådet vil få en fornying, og samtidig som vi sikrer en god kontinuitet som også blir viktig i tiden fremover. Takk. Tusen takk til deg, Jakob. Til vanlig så pleier vi å velge etter et medlem til rådet ved akklamasjon, men det er jo litt vanskelig når det er så mye strenge kapasitetsbegrensninger, og ikke minst at mange følger med hjemmefra, så derfor vil det da bli gjennomført en digital votering der en kan, ja, så lenge der kan en enten stemme ja eller nei hvis det er ikke er noen motkandidater, eller så vil det da bli et valg mellom ulike dersom det skulle komme noen motkandidater. Før vi går til selve valget av enkeltpersoner, så vil jeg be om at Svein fra ITK kommer på talerstolen og forklarer oss hvordan vi gjennomfører en digital votering. Ærede storsal, jeg heter Svein Kristian, jeg er medlem. Dette er andre gang vi skal gjennomføre digitalt valg på samfunnet. Så alle som ikke var her på lørdag og stemte, jeg har lyst til at dere skal gå inn på samfunnet.no og trykke dere inn på medlem, eller direkte på medlem.samfunnet.no og sjekke at dere kan logge inn. Hvis dere ikke får logget inn, får dere ikke avlagt stemme. Samme gjelder hvis du ikke har et aktivt medlemskap eller ikke har registrert medlemskortet ditt. I så fall kommer det til å stå i rød tekst når du logger inn. Da får du heller ikke stemme. Det kommer til å være to alternativer. Dere kan se på GIF-en to alternativer samt et blankt alternativ. Dere kan se på GIF-en bak meg under hele valget hvordan dere gjør det. Dere går altså inn på medlem.samfunnet.no for å stemme. Spørsmål dere har, enten tekniske eller om hvordan man stemmer, finner dere på samfunnet.no/valg. Jeg kommer til å dele dette opp i tre bulker, så jeg kommer til å få et
tegn fra Karen som sier åpne valget, da kommer det til å være for eksempel 5 eller 10 minutter til du har til å stemme på. Takk for meg. Jeg glemte litt det forrige gang også. Valget anonymt, det vil si at ikke jeg eller noen andre kan vite hva du har stemt. Tusen takk til deg, Svein. Da går vi altså til valg av første person til rådet, som Bernhard Kvål, det som innstilt her. Da lurer jeg på om det noen som har spørsmål til Bernhard, eller om det noen som ønsker å stille imot. Siden vi har med en folk digitalt, så kommer vi rett og slett til å la den henge litt i 2 til 3 minutter, slik at folk får tid til å hoppe inn i Zoom-rommet om en ønsker å stille imot. Så da er det lov å snakke litt med sidemannen mens vi venter. Hei! Ja, da har det gått 2 til 3 minutter, og det ingen som har meldt seg på, så da går vi rett og slett til valg. Før vi går til valget, så vil jeg bare informere om jeg har fått en beskjed fra baren. De dessverre helt tom for kaka, så dere som har bestilt kaka, som ikke har fått den, dere får pengene tilbake. Det vil bli refundert. Men da går vi da videre til første valg. Dette valget vil bli avgjort ved alminnelig flertall, og det vil det vil bli rett og slett avgjort ved alminnelig flertall, og stemmesystemet vil bli åpent i 5 minutter. Så da går dere altså inn, og så på den måten som ble vist her tidligere, og der får en opp hele forslaget, der en tar stilling til om en ønsker at Bernhard Kvål skal bli med i rådet. Da åpner vi voteringen fra nå. Og den er åpen fram til 7:50.
Hallo. Da det altså et halvt minutt igjen, så de som ikke har stemt det, må gjøre det nå. Kan vi altså gratulere Bernhard med gjenvalg til rådet. Med 103 stemmer for, ingen til nei og ei blank stemme. Men da går vi videre til valg nummer 2. Jeg vil igjen minne om at hvis det noen hjemme som har lyst til å stille imot, så må en hoppe inn så fort som mulig. For nå er det da snakk om den andre plassen i rådet. Der har styret innstilt Petter Jørgenes Jakobsen. Er det noen som har spørsmål til Petter, eller som ønsker å stille imot, så må en altså gi en lyd inn de neste 2 minuttene. Som da vil si 1953. Har jeg lyd? Hei alle sammen, jeg heter Petter. Jeg tenkte jeg skulle introdusere meg selv, selv om jeg fikk en fin introduksjon fra styret. Ja, jeg heter da Petter, jeg studerer kybernetikk, jeg 24 år gammel, og ja, hva mer skal jeg si egentlig? Jeg tenkte i hvert fall det var hyggelig å ha vært her oppe og introdusere meg selv, det jo ikke sikkert alle kjenner meg, men sannsynlig ikke. Hvis ikke det blir noen motkandidater, så skal jeg spare dere for en lang oppramsing med hva jeg mener og synes. Men jeg i hvert fall veldig mottakelig mot spørsmål, hvis det noen som har noen spørsmål. Så vet dere det. Takk for meg. Ser det ikke ut som det noen spørsmål her i salen, og vi har heller ikke fått inn noen digitalt, så vi går med da igjen til votering. Samme opplegget som i stad, alminnelig flertall. Og der blir det altså igjen spurt om dere kan akseptere at vi tar med Petter og i rådet. Nå begynner vi å bli så ruttet på digital votering at nå blir det 3 minutter. Så jeg tenker at vi er tilbake her 1957, og da er voteringen åpen fra nå.
da ett minutt igjen, så da vil jeg igjen be de siste om å få inn sine stemmer. Vi er tilbake igjen her, og jeg kan gratulere Petter også med en plass i rådet. Gi han en applaus! Har ikke lyd? Jo, nå har jeg lyd. Det altså med 104 stemmer for, ingen mot og ei blank. Da går vi videre til den tredje og siste plassen i rådet. Her har altså styret innstilt Ingeborg Holkim Bringsli. Da lurer jeg igjen på om det er noen som har spørsmål til Ingeborg, eller om det er noen som ønsker å stille mot. Da lar jeg den være åpen til klokka 8. Der var det heller ingen spørsmål eller motkandidater, og vi går med dette rett videre til votering. Det skjer på akkurat samme måte som vi nå har gjort to ganger før. Så igjen blir det 3 minutter tid til votering, og votering er åpen fra nå til 8:03. Vi har ventet litt grann. Don't open the door.
Da får alle på streamen også få det med seg, så nå åpnet det 4 over. Voteringen nå åpen. Det igjen 1 minutt av voteringen. Da har vi også resultatet av siste votering, og jeg kan også gratulere Ingeborg med en plass i rådet. Her har vi også 95 stemmer for, ingen mot og 4 blanke. Jeg vil si gratulerer til alle de 3 samlet. Jeg gleder meg utrolig mye til å samarbeide med dere i tiden som kommer. Jeg synes vi skal gi de alle 3 en god applaus til. Nyttårsaksen til å si tusen takk spesielt til ITK som har utviklet dette flotte digitale voteringssystemet. Det gjør det veldig mye lettere å drive en organisasjon i koronatid. Da går vi videre til punkt 15, som eventuelt er det her noen ytringer. Ærede Storsal, jeg heter Jakob Ulfold, og jeg medlem. Jeg tror det mer potensiale i den politiske aktiviteten til samfunnet. Jeg tror det mulig å spisse de politiske debattene. Jeg tror det mulig å involvere medlemmene mer i disse debattene. Jeg tror det mulig å finne ut hva det samfunnet egentlig mener. Jeg tror det mulig å stille disse meningene ut for mer kritikk.
Jeg tror også det mulig for samfunnet å mene mer offentlig, og å kjempe mer for meningene til medlemmene sine. Jeg tror også det mulig å gjennomføre alt dette uten å fremmedgjøre de som ikke enige med samfunnet, og gjøre det på en måte som heller inviterer de som uenige mer inn. Dette ønsker jeg å gjennomføre. Derfor melder jeg nå inn mitt kandidatur som leder for studentsamfunnet i Trondheim. Og hvis dere lurer på hvordan jeg har tenkt å få til det her, eller hva jeg mener om alt mulig annet som har med samfunnet å gjøre, så det bare å følge med på ledervalget 24. februar. Tusen takk for meg. Tusen takk til Jakob. Utrolig spennende. Jeg håper mange kommer den 24. februar. Da ser det ikke ut til det flere på eventuelt. Vi går med da videre til kritikk av møtet. Det her noen ytringer? Veldig stille her nå. Da ser det ikke sånn ut. Da begynner vi å nærme oss veldig slutten her i dag. Men før jeg hever møtet vil jeg informere litt om det som skjer i tiden som kommer. På onsdag det klart for ny onsdagsdebatt, denne gangen med tema krypto. På torsdag da starter ISFIT opp, altså den internasjonale studentfestivalen i Trondheim. De lar seg altså ikke stoppe på tross av pandemi og kjøre noe digital festival. De har et utrolig spennende program, så jeg vil anbefale alle å sjekke det ut. Det ligger ute på nettsidene deres. Selv om ISFIT går digitalt, så holder fremdeles samfunnet åpne, og det vil være mulig å gå på Edgar, og Lykke åpner også på mandag, så jeg håper jeg ser dere i lokalene våre da også. Og så, som sagt, ledervalg 24. februar. Nå var dette siste sjansen til å melde sitt kandidatur på et samfunnsmøte, men det bare å ta kontakt med meg, så kan en få melde sitt kandidatur likevel. Jeg håper at alle kommer og stemmer. Det veldig viktig å være med på disse valgene som har. Med dette så gjenstår det bare for meg å takke deg som takker skal. Tusen takk til Samien student til Tronse, Rita Ottervik, Knausgore, Eili Kasketalo, Thomas Gellok, Strindens promenadeorkester, tolkestudentene for NTNU, kafé- og serveringsgjengen, forsterkerkomiteen, regi, videokomiteen, studentmediene, markedsføringsgjengen, ITK, rådet, vertskapen, fotogjengen og vaktene. Ellers vil jeg bare si at for at vi skal unngå at alle går mot utgangen samtidig, så tar vi altså en og en kvadrant, slik at den kan vente på tur. Og da vil jeg at vi begynner her, og så beveger vi oss bortover. Med dette så vil jeg ønske dere en fortsatt fin lørdag, og ikke minst en fortsatt fin feiring. Det var utrolig kjekt at dere ville være med oss her i kveld. Møtet heva!